jakt etter ei lekker, moderne og sentral leilighet? Da har vi nå en kjempefin mulighet på Kirkelandet. I Konsulio Jonsens gate 15 selges det nå en flott leilighet i høy første etasje med to veranda, hage og fin beliggenhet. Her er blant annet alle vinduer skiftet, det er nytt rør og elektrisk anlegg, samt alle overflater ble oppvisset i 2014. Den lyse fine stua har vedovn, varmepumpe og ligger i åpen løsning mot det flotte HTH-kjøkkenet. Her finner vi flis over benken og integrerte hvitevarer som medfølger i handelen. Det pene badet har dusjkabinett, opplegg for badekar, og det praktiske vaskerommet i kjelleren har ekstra dusj og WC. Leiligheten har to soverom, og hovedsoverommet har god plass til garderobeskap. Gjesterommet har utgang til veranda nummer to. Det er også en stor bakhage, disponibelt rom i kjeller, ny renoverte bode, og beliggenheten er fin med kort vei til lekepark, skoler, barnehager og alle sentrumsfasiliteter. Vil du vite mer om leiligheten, ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseendom.no.